Klokka halv seks, og vi på vei til å gå en tur til Los Cristianos. Ja, du på vei til Los Cristianos. Ja. Ja, det var fint. Jeg blir med deg, ja. Da blir du det. Ja, ja, ja. Vi nå på vei til Los Cristianos, og det en by som vi har vært i før flere ganger. Første gang vi bodde i Los Cristianos var i 1979, altså for 42 år siden. Los Cristianos et rolig og trivelig reisemål på sydkysten av Tenerife, kun et kvarters reise fra flyplassen. Her venter fine strender, koselige restauranter, golfbaner og flere hyggelige utflugtsmål. Selv om Los Cristianos mer eller mindre har vokst sammen med Playa de las Americas, har stedet klart å beholde sitt særpreg. Her miljøet roligere og mer kanarisk, med lokale spanske restauranter og butikker. Alt ligger samlet rundt stranden, den palmekledde strandpromenaden og feriebyens hyggelige sentrum, som i stor grad bilfritt. Her var jeg igjen. Ja, visst var det. If you ever change your mind about leaving me behind, oh, bring it to me. Bring your sweet loving, bring it on home to me. Oh, yeah. You know I left when you left, but now I know I've only hurt myself. Oh, bring it to me. Bring your sweet love. Bring it on home to me. Yeah, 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 yeah. I'll give you it, money too. And that's not all I do for you. Your sweet loving, bring it on home to me. Yeah, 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 I'll always be your slave,
till I'm dead and buried in my grave. Oh, bring it to me, bring your sweet love. Ja, vi fortsatt her på Teneriff. Hva synes du om oppholdet her? Art helt topp. If you ever change your mind. Hva det ikke vi treffer her? Hallo, hallo. Hallo, vi har vært til deg til Los Cristianos på vandret opp, og det alle vi har. Bring it on home. Kald og god. Ja, var trying to blow.
På vei hjem igjen etter to ukers flott ferie. Turen med Vingreiser og Sun Class Airlines har gått på skinner fra start til slutt. Vi er veldig fornøyd med det vi har opplevd. Takk for at du så på filmen. Baby,